Da har vi begynt. I dag har jeg fått litt mer oppløsning på prosjektøren, eller på laptopen min. IT-avdelingen har klart til slutt å svare på hva som er optimal oppløsning, og det er vist det her. Jeg vet ikke om jeg synes det så veldig stort og fint ut, men jeg kan jo jukse litt. Ja, det er OL, så det er ikke så mange her, men siden det blir tatt opp da, så kan jeg jo komme med formaninger og sånne ting, sånn som jeg pleier. Så det første jeg skal nevne, som jeg ikke har sagt eksplisitt, men det gjelder i det kurset her også, og det er at plagiering, det er ikke lov. Klipper dere tekst fra et annet nettsted eller fra en annen kilde, uten å angi hvor det er klippt fra, og jeg tar dere i det, så kan det tenkes at jeg gir dere en sjanse, men skjer det to ganger, så slutter dere i kurset mitt. Og det er en veldig mild straff i forhold til andre sanksjonsmidler, som er inntil et halvt års utestengelse. Bare husk det i andre kurs og sånne ting. Så plagiering, det tar vi alvorlig. Det handler litt om å ha en rett kultur. Jeg er ikke så opptatt av at det er akademisk kultur engang, men bare vanlig høflighet. Så av og til så er det sånn at vi henter tekst fra andre nettsteder, men da skal det tydelig gå frem at det her er hentet fra der og der, og med lenke tilbake. Det var den ene tingen. Det andre var at jeg håper dere har kommet godt i gang. Jeg ser det er en del som har begynt å lage litt innhold og holde på litt. Så bare husk at totalt sett så skal det i hvert fall være litt aktivitet hver uke. Jeg forventer at dere lager en ting eller et eller annet en gang i uka, sånn at det blir et bra nettsted på slutten, hvor jeg skal på en måte evaluere hele greia. Og jeg og Lars da, som jeg driver og retter, vi har sett at det er mange som har tenkt bra når det gjelder innholdstyper og struktur og sånn. Og da er det jo lov til å prøve å lage noen av de her innholdstypene som man har tenkt seg å ha. Det ville i hvert fall jeg gjort. Altså, skal du ha en innholdstype som heter spiller, og du har tenkt til å registrere hele laget, så ville jeg lage den innholdstypen før jeg begynte å registrere alle spillerne, sånn, så det ble riktig fra starten av. Da sparer du deg litt tid. For det vi skal gjøre senere i kurset, det er ingen overraskelse, vi skal lage lister av alt det innholdet vi har. For den eneste lista dere har nå, det er de nyeste artiklene på forsida. Men det er veldig kjedelig. Vi har lyst til å ha en liste med alle spillerne. Vi har lyst til å ha en liste med de som har skårt mest mål. Vi har lyst til å spille en liste for de som er årgang 2004, og så videre, og så videre. Så dere skjønner poenget at man vinner litt på å lage innholdstypene. Og jeg har gjort det på forelesning en gang. Jeg har et opptak hvor jeg viser det i full fart, og det ligger masse ute på nettet om å jobbe med innholdstyper. Men hvis ikke, hvis det er veldig vanskelig og sånn, dere kjører seg, så spør meg. Bruk Facebook, send en e-post, stikk innom kontoret. Gjør det i stedet for å ikke gjøre noe. Så i dag, dagens tema er HTML og CSS. Og det slipper jo dere å bry dere noe om, for dere sitter i Drupal, dere skriver i et skriveprogram som minner om Word, ikke like avansert som Word, men dere skjønner poenget. Og så tar da det skriveprogrammet og Drupal ansvaret for å lage HTML og CSS. Men dette er et IT-kurs, og kanskje når dere skal begynne å tilpasse malene deres, så er det greit å vite litt om hvordan ting fungerer. Så derfor så tar vi en sånn som det her, og jeg har laget en oblig om noe. Vi kan se på obligen helt til slutt. Så HTML, Hypertext Markup Language. Så ML er Markup Language, som betyr bare et markeringsspråk. Og ideen er veldig lett. For alt innhold du har, så skal du markere hva det er. Så hvis jeg har en setning bortover, så skal jeg markere at den setningen er et avsnitt. Så da setter jeg en start p-tag, p for paragraf, og en slutt p-tag. Og det sier fra at den setningen her er et avsnitt. Hvis jeg skal lage en liste, da må jeg si fra om det er en nummerert eller unummerert liste. Det gjør jeg enten ved å si OL for ordered list, eller UL for unordered list. Start og slutt. Inni denne området her, så har du, akkurat som i Word, flere punkter nedover som er i lista di. De markerer du med L i, list item.
Jeg skal vise deg etterpå, men poenget bare at det et markeringsspråk hvor du forteller hva den tekstbiten her. Det et avsnitt? Det en liste? Det en overskrift? Akkurat sånn som dere skal bruke Word hvis dere bruker Word riktig. Når dere skal ha en overskrift i Word, så skal dere ikke velge font style bold og størrelse 15 og alt sånt. Dere skal velge overskrift 1. Ikke sant? Det har dere lært og blitt drillere på videregående. Noen av dere har glemt det, men det greia. Så HTML, det innholdet vi har gjort. Det alt det vi har lyst til å skrive og vise og så videre. Men så har vi lyst til at alle listene våre, de skal skrives i rødt. Og alle avsnittene skal skrives i blått. Og bakgrunnen skal være spygrønn. Alle de her tingene om utseende, det bestemmer vi med stilark. Så CSS, den siste S-en stylesheet. Ja, de to S-ene stylesheet forresten. Og C-en for cascading. Og det lærer ikke dere så mye om, men det betyr at man kan lage et hierarki hvor et stilark kan overstyre tidligere definisjoner. Så det betyr at man kan ha en grunnleggende mal, og så kan du legge til litt grann som overstyrer det som definert før. Så vi skal se litt på det. Det jeg vil at dere skal kunne, det at vi skal skille de der to tingene fra hverandre. Når dere skriver HTML-en, så skal dere ikke tenke på hvordan det ser ut. Tenke bare mening eller semantikk da. Semantisk HTML liker man å prate om. Så dere lager en liste, og da lager dere en liste uten å si noe om hvordan det skal være. Lager dere en tabell, så skal dere ikke si at den 200 brei eller 600 brei. Dere skal bare si at det en tabell. Og den tabellen den har et hode, og så har den masse rader. Hvis dere sier at den tabellen 600 brei, så går det veldig fint på den skjermen her. Hvis du tar den tabellen som 600 grei og dytter det inn i en mobiltelefon, så blir det veldig lite. Men hvis du lar stilarket styre det, så kan du få en visning på mobilen og en annen på neste. Men hardkoder du hvordan det ser ut i HTML-en, da får du for det første ikke bestått oppleggen, og for det andre så får du et nettsted som oppfører seg dårlig. Så det vil jeg. Det skal dere kunne. Og det sånn alle moderne nettsteder lages. Du skiller HTML, som det innholdet, meningsbærende innholdet, med stilarka på andre siden, som forteller hvordan det skal se ut. Og teknologien altså HTML og CSS. Vi skal prate kort om det her, og så skal vi kjøre noen demoer, og så skal dere egentlig bare gjøre overleggen, og da får dere nok trening til å skjønne det. Vi skal ikke bli eksperter. Vi skal bare vite litt av det som mulig. Så i pensum så det et HTML-kurs på norsk, som egentlig ganske fint å bla igjennom. Det sikkert 10 år gammelt, men det gjør ingenting med tanke på at HTML-standard enda eldre. Så det flott å bla igjennom. Og så har du en introduksjon til CSS på norsk. Grunnen til at jeg lister opp de to som pensum at det kanskje de to beste referansene på norsk. Hvis dere har lyst til å lese på engelsk, så det selvfølgelig... Ja, det så mye å velge i at ja, Google din venn også her. Introduction to CSS, og så får du opp 9000 treff, hvor de 100 første bra. I tillegg så må du huske på at jeg har samlet litt bokmerker, sånn som jeg refererer til de ressursene, og her har jeg lagt inn lenker da, til de som relevant for HTML og CSS. Og under der så ligger noen verktøy som vi skal prøve etterpå, sånn som hvis dere lurer på hvor de kommer fra. Det her minimal HTML. Du ser øverst, så starter du med en tag som sier at ok, nå begynner HTML-dokumentet mitt. Og så går det helt nederst, og der slutter du. Og så består et HTML-dokument av et hode. Det har du øverst her oppe. Her oppe. Og så har du kroppen, som litt nedover. Kroppen det som vises. Ok? Kroppen det som vises på nettsiden din. Hodet metadata. Og dere ser den viktigste metadataen der, som alltid må være med, det tittel. Den tittelen som står der, det den som vises i adresse, i helt øverst på vinduet i nettleseren din, og så her oppe. Det tittelfeltet. Den kommer fra metadata. Og siden den tittelen der bare vises der oppe, så det vanlig å gjenta tittelen som den øverste overskriften. Så den
Nivå 1 er H1, nivå 2 er H2, nivå 3 er H3, og sånn kan du holde på til 6. Jeg vet ikke hvor mange nivåer Word pleier å ha, men det er ikke så ofte vi kommer lenger enn til 3 når vi driver og skriver rapporter og sånn. Og sånn er det HTML også. Så hovedoverskriften, den er H1, og så hvis du har noen flere inndelinger under der, så har du H2, og hvis du har enda mer inndeling, så kommer du kanskje til H3. Men det danner da en struktur på det her. Var det vanskelig å skjønne deg? Nei, jeg synes, jeg har sett det så mange ganger, så jeg er jo helt blind, men det er jo en start-tag som sier fra, her starter et eller annet, og så når det er den skråstreken, som du ser her, da slutter den. Så start-taggen og slutt-taggen er lik, bortsett fra den skråstreken som sier fra at det her er slutt-taggen. Og så sier den fra hva det er. Det hadde selvfølgelig vært enklere hvis man skrev header 1, men det her var på en tidspunkt hvor bondbredden var veldig, veldig lav. Så det var faktisk viktig å ha kort tekst. Det å spare tegn på taggene var viktig. Så derfor så ble det sånn da det her ble lagd, tidlig på 90-tallet. Så hadde det blitt lagd i dag, så hadde det kanskje stått header 1 der, for å skjønne det litt bedre. Men H1, det skjønner jeg. Så det jeg skal bruke tid på, det er det som går inn i body. Det som går inn i head, som er metadata, hvor du forteller tegnsett og alt det der, det blir veldig teknisk, ikke så spennende. Men jeg skal bry meg om det vi produserer innholdet vårt, det tekstlige og meningsbærende innholdet. Når dere skal leke med det her, så har dere, og dere er så heldige, som ikke begynte med det her for 5 år siden, dere har knallgode verktøy i nettleseren. Til og med Internet Explorer kan hjelpe dere. Så magien er å trykke på F12, da kommer det opp, og det skal vi selvfølgelig vise om et lite øyeblikk, da kommer det opp et utviklervindu, som gir deg all informasjonen du kunne tenke deg, og pluss litt til, som du ikke har lyst på, om den siden du ser på. Det betyr også at du kan faktisk redigere nettsiden din live i det verktøyet. Du kan endre HTML-koden, du kan endre CSS live, og så oppdateres det i nettleseren rett over deg. Så du kan prøve effektene på din egen laptop uten å være på nett eller noe som helst, og bare leke og lære alt, egentlig. Det er fantastisk. Det der burde jo selvfølgelig egentlig koste masse penger, men det er gratis. Bruker du Firefox, så anbefaler jeg å installere utvidelsen Firebug, som gir deg enda litt bedre utviklerverktøy. Men for oss andre, så er Chrome og F12 supert. Hvis du har lyst til å teste online, så er det 2 gode. Eller, det er veldig mange gode, men de har en tendens til å forsvinne, for dette der er jo gratis tjenester, og så er det noen som oppretter de, og så går de et år eller to, og så forsvinner de. Så akkurat nå så er de i hvert fall de der to i livet. Så CSS Desk, den lar deg bare leke med HTML og CSS, som på en måte er det dere trenger. Så jeg skal vise dere den. Den JS Fiddle, den lar deg leke med HTML, CSS og JavaScript. Så det er for de som er programmerere. Da kan du kjøre full pakke og prøve ut alt mulig rart du har lyst til. Ja. For å gjøre det litt lettere å få oversikt over det her, så går det an å dele opp elementene i grupper. Og det jeg har gjort for dere nå, det er at jeg har listet opp de viktigste gruppene. Jeg lurer på om det er alle sammen. Og så har jeg lenket til en referanse. Hvis vi tar struktur først, og bare åpner den lenka, så kommer dere til SitePoint, sin referanse. Den der er faktisk lista i pensum. Så ser dere at, ok, strukturelementer, hva er det? Jo, det er bare de der. Det er H1 til H6, som jeg fortalte om før. Og så er den viktigste er div, som vi ser her. Og selvfølgelig P, som er nederst der. Så hvis dere klarer dere med en div og H1 og P, det er alle de strukturelementene dere trenger. Jeg lurer på om dere som er en eller annen sitter bakerst kan prøve å ta gardinene som gir sol. Som ingen ser på opptaket, men dere blir plaget av i alle fall. Ja, så div skal jeg faktisk, ja, vi prøver i alle fall selv om vi får det til. Div,
Den har ingen funksjon bortsett fra å lage en blokk. Den grupperer inn i innholdet ditt, så du kan ta en div start og en div slutt. Og er det noen som kan tenke seg en grunn til å ønske å ha det? Å ha en, noe som samler innholdet, men ikke har noen annen funksjon enn det? Ja, det er helt viktig. Hvis du har lyst til å ha rød bakgrunn på alt det som er inni der, så kan du gjøre det med CSS. Så det er rett og slett en måte å gruppere ting sammen som du har lyst til å behandle likt. Sette bakgrunn, farge på alt det som er inni, eller ja. Så det er grunnen til at du har divver. Det virkelige elementet, det som du produserer tekst med, er bare P. Ferdig med det. Det er P, avsnitt, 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 og så kommer det en eller annen tabell, og så kommer det en liste, og så kommer det avsnitt, avsnitt, avsnitt. Dere vet jo hvordan dere skriver. Og så bruker dere bilder og sånn, men det er ikke noe strukturelement. Så når dere ser gjennom denne forelesningen her etterpå, så kan dere gå innom de forskjellige her og sjekke. Så tekst, for eksempel, det er avhengig, det er egenskapen for teksten. Lister er åpenbart. Bilder, der skal dere vise veldig lite. IMG, det er image-taggen, som vi bruker for å vise et bilde. Tabeller, det tror jeg viser live i stedet for. Og skjema, som altså er de tingene som dere fyller ut og sender inn når dere svarer på, ja, når dere oppgir ting på nettet, om det nå er Facebook eller om det er et spørreskjema, så er det skjema, eller det som heter form. Det skal dere slippe å bry dere om. Så jeg vil at dere skal kjenne til H1 til H6, P selvfølgelig, tabeller og lister, og IMG, altså for å sette inn bilder. Og det er det som dere blir spurt om i oppleggen, og kan dere det, så har dere skjønt nok til å vite hvordan det funker, og så kan dere slå opp resten. Ja, nå har jeg messa masse om at vi skal skille innhold fra presentasjon, så innholdet det er HTML, og presentasjonen det er CSS. Og vi har snakket om den C-en står for Cascade. Og det som er i CSS, det er at du definerer regelsett. Og det er faktisk ikke så vanskelig. Det består av en som du velger ut med, selektor på norsk. Og så inni der så har du alt det du skal gjøre. Eller det du deklarerer. Og så går det an å snakke om boksmodellen. Jeg lurer på om vi skal hoppe over det. Dere kommer til å se igjen når jeg viser eksempler. Og så kan dere heller huske på det at hvis ting ikke ser helt ut sånn som dere forventer, så er det fordi at dere har gjort noe feil med å telle opp marger og så videre. At den der modellen av bokser, altså hele nettsiden er jo forskjellige bokser bare, at det er et eller annet der hvor du har gjort en feil i forhold til hvordan nettleseren tolker det. Så bare husk på det. Alt du lager er bokser. Setter du inn en tekst, så blir det et avsnitt som har en boks rundt seg. Setter du en tabell, så er det en tabell med en boks rundt seg. Og de boksene, de har padding, ikke sant, for å få litt luft rundt seg. Du kan også ha en marg utenfor der igjen. All den utregningen der, det er det som er styrt av boksmodellen. Og tidligere så var nettleserne veldig forskjellige der, nå er det blitt like. Så sånn ser det ut. Hva sier den der? Jo, den sier, for H1, som vi har der, altså for elementet H1, det er bare taggen for H1. Så hvis jeg skulle ha stylet H6, så hadde jeg bare skrevet H6, men nå er det altså overskrift på nivå 1. Sier jeg at jeg skal farge, ja, og så spørs om vi kan sånn hekskode eller nei, men det der er veldig rød, tror jeg, det kan vi teste etterpå. Og så sier jeg at vekta på fonten skal være tung, altså bold. Og så kunne jeg sagt noe om størrelsen hvis jeg ville. Og så kunne jeg valgt hvilken fontfamilie. Og så kunne jeg sagt at bakgrunnen skulle vært spygrunn. Alt sammen kan jeg gjøre for H1. Så det betyr at jeg kan endre alt for alle dokumenter på nettsida mi ved å endre én enkel fil, endre én sånn deklarasjon. Så overstyrer jeg hvordan alt sammen ser ut. Og det er det her som gjør det så genialt. Så at du publiserer et nettsted med 10 000 sider, og så oppdager du at det er ingen som likte den spygrønne fargen, og så går du inn på en linje i et sånt stilark, tar bort spygrønn og bytter ut med noe annet, og alle sammen er happy. Så det her er utrolig kraftig. Den enkleste typen utvelger, eller selektor da, på engelsk, det er bare navnet på elementet, altså H1, P
eller LI for et listeelement, og så videre. Men du kan ha litt mer spesifikk måte å velge på, hvor du har noe som heter klasse og noe som heter ID. Og jeg skal vise dere det, og dere må faktisk, ja, dere må kunne i hvert fall klasse for å klare å gjøre obliggen. Forskjellen mellom klasse og ID er at ID-en er unik, så den kan du bare bruke en eneste gang i et HTML-dokument. Men en klasse, ja, det skjønner dere, det er en gruppe med elementer som dere har lyst til å behandle likt. Så en klasse, det kan du bruke flere ganger. Så for en et eksempel på en klasse kan være important, og alle elementer som har klasse important, de må vel være da med rød bakgrunn og dobbelt så stor skrift og alt det som dere måtte ønske dere for at det er faktisk important. Men poenget er at da kan du ha det mange steder. Mens ID-en, den er unik, den kan du bare bruke en gang. Så vi skal vise det altså. Ja, CSS, den har mange forskjellige egenskaper. Og her må dere som regel faktisk slå opp, for dere vet ikke hva det er. Men utviklerverktøyet til nettleserne vil hjelpe dere veldig, så det skal jeg prøve å vise. Ja, vi rekker det. Vi har den som er boksen, og så har vi, som rett og slett forteller hvor mye padding det skal være, og hvor mye marg det skal være rundt, sånn. Og så har vi layout, som forteller noe om størrelsen på boksen i det hele tatt, og hvordan det skal flyte. Så har vi hvordan vi skal, når det står lister der, så betyr det hvordan lista skal vises. Dere er vant til at en liste vises nedover, men det behøver den ikke. Lister kan vises bortover. Så veldig ofte når dere ser en meny på et nettsted, som går bortover sånn, for eksempel Drupal-nettstedet deres, så er det faktisk en liste. Bare at jeg har sagt at den lista den skal gå bortover i stedet for nedover. Så har du selvfølgelig farge og bakgrunn, og så har du det som handler om tekst. Så hvis du ser på tekst, så er det alle de som har med font å gjøre, og så kommer det nedover de som har med selve teksten å gjøre. Så text align, for eksempel, det er vanligvis når du skriver fra venstre til høyre, så vil teksten starte på venstre sida, ikke sant? Men hvis du har lyst til å sentrere teksten, så kan du si text align center. Vil du at den skal være til høyre, så kan du si text align høyre. Det der er akkurat det samme som du har i Word, hvor du klikker på, eller i den skriveprogrammet i Drupal. Men her er måten du egentlig styrer det på. Og det er veldig mange ting du kan gjøre her. Text decoration og text transform. Text transform kan for eksempel få alle de små bokstavene dine til å bli store. Det er veldig hendig hvis du har lyst til å ha en overskrift hvor alle bokstavene er store for deg, at det ser kult ut. Men du har ikke lyst til å gå inn i alle sakene dine og endre fra små til store bokstaver, så kan du si fra i text transform at ok, nå skal stilarket bare endre visningen fra små til store bokstaver. Og sånn er det med CSS. Det finnes utrolige muligheter der, og vi har ikke tid til å gå gjennom alt sammen, men dere skal vise at det finnes der, og så kan dere slå opp. Og da kan det av og til være greit å bare gå inn i den lista her og starte der. Eller så googler man. Layout er spennende. Den kan for det første bestemme hvor ting skal være. Altså, når du lager en boks, et avsnitt, så vil den bli plassert på den første ledige plassen. Men hvis du ikke vil det, hvis du vil at det avsnittet skal starte helt oppe i hjørnet på nettsiden din, så kan du angi at denne skal ha en absolutt posisjon. Altså, du har position, som det står der på andre punkter. Jeg sier at den er absolutt. Og så sier du top og right. Så forteller hvor den skal være, så da ville det vært 0 og 0 der da, så ville den kommet helt øverst. De som er veldig mye brukt, det er display. Hvis du sier display none, da kan du skjule ting. Hvis du vil at ting skal bare være borte for en liten stund, sier du display none, og så er det bare helt borte. Da vises det ikke. Selv om det står i HTML-en din, gone. Tar null plass, null luft. Og det er sånn man lager slideshow. Den her magien med at det vises et bilde først, og så to sekunder etterpå så viser et bilde til, og så to sekunder etterpå så viser et bilde til, og så et bilde til. De fire bildene.
Måten man får det til på, er at alle fire bildene ligger i HTML-en, og så sier du at det første skal vises, de tre andre skal skjules. Ja, sånn. Og det er med CSS, og bitte litt grann JavaScript. Det kan du få utrolige effekter med, og det er ganske lett å kode. Det andre som vi skal være klar over, det er float. Float er også litt spesielt. Da kan du få et bilde som du setter inn her, på venstre siden, så sier du at det skal flyte til høyre. Da vil det på magisk vis flyte bort dit. Og det gjør du hvis du har lyst til at det skal se litt finere ut. Hvis ikke, så vil alle bildene dine havne her på venstre siden når du setter det inn. Men sier du at det skal flyte til høyre, så flyter det til høyre, og så ligger det der borte. Og på en måte du får, kan få det litt finere utseende, for eksempel. Og så float, det er vanskelig å få helt rett, men ofte så fungerer det. Omtrent som du vil. Nå skal jeg ikke ta flere av de her, men det går an å bla kjapt gjennom de, bare se hva som er mulig. Så inne på den boksen så er det størrelsen på boksen og padding og margin, som sagt. Farge og bakgrunn i seg selv. Color, det er fargen på teksten, og background color, det er bakgrunnsfargen. Ja. Hvis dere googler litt rundt omkring om HTML, så vil dere oppdage at det er litt forskjellige versjoner av det. HTML4 var det som var stort før, og så kom XHTML, som er det som Drupal bruker. Og så nå for et par år siden, to kanskje, så kom HTML5. Drupal har ikke byttet til HTML5 som standard enda. Drupal 8 vil gjøre det, og en del malere har gjort det, men i utgangspunktet så er det XHTML som brukes i Drupal. Og det, for dere så betyr ikke det så veldig mye. Jeg kan bare nevne det da, for de som er veldig interessert, at det betyr at du må lukke alle tagger, at hvis du starter et avsnitt, du har P først, så må du avslutte med en P. I HTML5 så er det mye mer liberalt. Og det er helt i orden hvis jeg sa dere ingenting. Hva skal vi gjøre til neste torsdag? For det første så skal jo dere jobbe og putle videre med nettsteder deres og lage innhold og ha det litt gøy. Noen av dere, ja, det er ikke så mange som har levert Oblig 3 enda, og det er ikke så rart, for fristen er ikke før i neste uke, så den må dere jobbe videre med. Hvis dere har lyst til å ha en liten pause fra Oblig 3, så har jeg allerede lagt ut Oblig 4. Og Oblig 4 er rett og slett bruk av HTML og CSS. Den er ikke vanskelig, men dere må huske på å skille HTML fra CSS, altså innhold fra hvordan det skal se ut. Og så må man tenke litt rann. Men dere som er her i dag nå, eller de som ser på det opptaket her, de får noen hint, så blir det litt rann lettere. Så senere så skal vi bruke det her til å tilpasse malen i Drupal. For det, noen av dere har funnet en mal som dere liker, men så er det et eller annet som det er helt forferdelig. En eller annen farge som er feil, eller et bakgrunnsbilde som dere vil bytte ut, eller ja. Eller plutselig at det står noe på engelsk, hvor det skal være på norsk. Litt sånne småting som man kan fikse, da. Så det skal vi lære oss. Da tror jeg gjør noen eksempler, hvis det er greit for dere. Ja, ja, ja. Hvis du har tema-bilde, og du vil at det skal flytte sånn på siden, men hvis det er et bilde du ikke har tatt selv, hvordan gjør du opplever kilde på sånne bilder? Ja, da må du bare skrive det under. På bildet? Nei, under bildet. Bare som tekst. Altså, hvis du bruker et bilde i en PowerPoint-presentasjon, for eksempel, og det er hentet fra en Flickr-konto eller et eller annet, så skriver du bare under bildet, bildet er hentet fra, bla bla bla. Du har jo helt på toppen på siden, så har du bildet. Åja, de som er oppe i slideshow, ja, der er det litt vanskeligere. Så slideshow er litt spesielt. Jeg vet at 90% av bildene mine, da med det, ja da, men da blir det litt sånn gråzone da, for at du lager et nettsted for det, så egentlig så er det greit å bruke det. Det handler mer om når du skal ha et fint, la oss si du skal ha et naturbilde da, og så tar du bare og finner et eller annet på Flickr eller Instagram eller et eller annet, og så bare bruker du det uten å fortelle hvem som har tatt det. Det er veldig upopulært.
Og hvis det, vi skal prate mer om det, men hvis det er en profesjonell fotograf, så får du regning i posten hvis han oppdager det. Og noen av dere vet at jeg jobber på Tibet reklamebyrå, en dag i uka, eller ja, litt mindre. Og de har lært det. De har fått noen sånne regninger i posten, og må selvfølgelig betale, og har orden på ting nå da. Så det er alvor. Men vi kommer tilbake til jussen litt senere i kurset. Men i hvert fall, hvis det er praktisk mulig, slideshow er vanskelig, jeg er enig i det, men alle andre steder, så skriv under. Bildet er hentet fra, bildet er tatt, bla bla bla, og så er lenke til der hvor dere kan enten se profilen til fotografen, eller... Ja. Yes. Jeg tenkte bare vise CSS Desk først, og så skal jeg bare vise at dere kan gjøre det lokalt. Sånn. Nå ser dere at i det vinduet her, det vinduet, så er det HTML, og her nede er det CSS. Og så ser dere at det er fryktelig mye CSS der. Og den eneste grunnen til at det er så mye er at de hadde lyst til å gi det en sånn fin hvit boks til oss. Så det der, det er ikke interessant, så det bare gjør jeg sånn med. Skubber det ned så langt jeg kan. Og så skal jeg heller se her oppe. Som sagt, denne div-en, den er bare litt innhold. Altså en grupperingsbit. Så først vil jeg si at det der er et avsnitt. Og så vil jeg ha inn en overskrift. Overskrift. Og da ser dere som standard at selvfølgelig er H1 større, akkurat sånn som dere er vant til i Word. Og et avsnitt ser sånn ut. Grunnen til at det er sentrert, det er fordi at det sto i det stilarket som var standard her. Nå har jeg skubba det ned. Så det første jeg kunne hatt lyst til å gjøre nå, det var å... Ja, få teksten venstre justert, kanskje. Bare overstyre det. For avsnittet. Så P velger jeg meg ut. Hver gang det er en syntaksfeil, så skjer det der, ikke sant? Da vet du at det har gjort noe gærent, for da forsvinner alle reglene dine. Og det er fordi at da mangler jeg parentesene som matcher. Så for elementet P, hva vil jeg gjøre da? Nei. Kanskje jeg vil ha text align left. Og det var ikke så stor endring, men dere ser nå at Hello World, som står inne i en P, den er nå kommet til venstre i stedet for sentrert. Og så vil jeg, sånn som i jobbliggen, at H1, noen gang så, med en gang jeg mangler parenteser, så ser det helt rart ut, og så kommer det i orden igjen. H1, nei, hva skal vi gjøre med den da? Det blir vel farge da igjen, eller kanskje background color. Og dere ser at når dere har skrevet rett, det er så vidt dere ser det borte her, så når dere skriver riktig, så vil den få farge. Hvis jeg tar bort R-en, så blir den svart, ikke sant? Tar jeg på R-en, så sier den for at, ok, nå har du faktisk skrevet noe som finnes. Og så er vi såpass heldige da, at det er en del farger som er forhåndsdefinert, så vi trenger ikke kunne alle fargekodene, så vi kan skrive rød på engelsk da. Nå ble det fint. Veldig fint. Nå skal jeg stoppe, men det her verktøyet er kjempepraktisk hvis du bare skal leke litt rande. Men dere i jobbliggen skal jo lage en HTML-fil selv. Og jeg har til og med lagd ferdig en fil til dere som dere kan begynne å klippe og lime fra. Sånn som dere skal slippe å skrive alle besvergelsene. Jeg skal begynne med den som er her. Jeg skal ta den minimale siden her. Den skal jeg bruke. Og så husker dere at HTML det er ren tekst. Så da må dere bruke en teksteditor. Eller så må dere overtale Word til å lagre tekstfiler. Det går også an altså.
Men hvis dere bruker Word og ikke lagrer det som med HTML, så går det gærent. For at nettleseren skal vise det her, så må filen slutte på HTML. Og den der filen som jeg har laget ferdig til dere for Oblig 4, den heter selvfølgelig et eller annet punktum HTML allerede, så alt er klart. Hvis jeg lagrer den der nå, så ligger den på skrivebordet mitt et eller annet sted. Det er helt umulig å finne den, men det er noen annen sak. Så sier jeg ikke finner den derfra, så kan jeg heller åpne den fra nettleseren. Ctrl-O. Desktop, ja. Og den heter ja, IB101.html. Så det er veldig fint at filer som ligger på skrivebordet ditt, de kan du åpne rett opp i nettleseren. Da ser du at adressefeltet blir litt fælt, men bortsett fra det, så er alt sammen greit tegn. Og nå, hvis jeg skal begynne å leke med det her, for å lære mer, så kan jeg gå hit, og så må jeg, det glemte jeg å putte inn da. I filen som dere har fått av meg, så står denne besvergelsen her allerede. Bare at det skal være style, da, og ikke script. Så fort gjort. Og da kan jeg skrive det samme som tidligere, at H1, og som jeg husker parenteser. Og nå sier vi at fargen skal være, der er tekstfargen, det må være blå. Så kan jeg gå tilbake i Chrome, da bare laste siden på nytt. Oi, oi, det gikk bra. Men det her er litt sånn, litt tungvint. Så hvis jeg trykker F12 nå, så er det at det kommer opp et fint vindu her nede. Ser dere her nede? Her borte så står det hvilken CSS som gjelder. Så det jeg kan gjøre det er at jeg kan bruke det her forstørrelsesglasset her borte. Så kan jeg velge meg for eksempel tittelen. Klikke på den. Da ser dere at det stedet blir markert i HTML-koden. Og i tillegg så ser dere her borte til høyre hvilke stiler som gjelder. Og da ser vi at jo, her er det H1, og den er hentet fra den filen der. I tillegg så kommer det en del DIL som kommer fra nettleseren. Nettleseren har standardinnstillinger for de tingene her. Hvis jeg har lyst til å teste noe mer nå, så kan jeg bare begynne å skrive her. Og nå ser dere noe fint. Den har autofullføring. Så når jeg begynte å skrive bæh, så kom background, og så tar jeg bindestrek k. Holder, og så er vi ferdig. Og så kommer opp alle fargene som er forhåndsdefinert. Men dere må gjerne skrive hekskoder hvis dere har lyst til det. Men Aqua, åh, det var fint. Der har jeg endelig fått perfekt overskrift. Og så i det verktøyet her, så kan du slå ting av og på. Du bare huk av der. Da ble det svart, blått, svart, blått, svart, blått. Så poenget er at her kan du virkelig leke deg. Og så kan du selvfølgelig kopiere det der og ta det med tilbake hit. Når du er fornøyd. Og så sier du at H1 skal ha det her greiene. Så det her er en måte å jobbe på i Firebug til du er, eller i utviklerverktøyet, til du er fornøyd, og så kopierer du det og limer det tilbake inn her. Jeg skal lage en liste i full fart. En ikke-nummerert liste, unnumbered. Så hva har jeg her? Jo, her er liste som har ett liste-item som dere ser der. Så for å være original så er det der punkt 1. Punkt 2. Skal vi ta med ett punkt til også? Punkt 3. Ja, punkt 4 også da. For det er mulig jeg trenger det for å vise et eksempel. Så må vi bare sjekke at vi har faktisk fått det vi vil. Greit. Jeg bare tar bort utviklerverktøyet og trykker på F12 igjen. Så her er sidetittelen min fortsatt. Og så har jeg liste. Punkt 1, 2, 3, 4. Hvis jeg vil ha den nummerert, da bytter jeg til en nummerert liste. Så
Så da sier jeg bare fra at det er ikke UL, men ordered list. Og det er nummerert. Hvordan de tallene ser ut, det kan du styre med CSS. Om du vil ha romertall eller alfabetet, A til Z, og så videre. Så det styrer du med stilen. Men det poenget hvorvidt lista er nummerert eller unummerert, det skal du styre i HTML, for det er en semantisk mening. For dere vet at det er liste som er nummerert, så kan rekkefølgen ha noe å si. Hvis den ikke er nummerert, så er det typisk ikke så viktig. Så det naturlige nå, det er å si at alle de L-ene, de skal... Hva skal de ha da? Det blir nok farge igjen, gitt. Cyan er ikke den veldig flott farge. Dette ble vakkert. Det ble nesten umulig å se. Så da ble det rød da. Så nå har jeg satt at alle sammen skal være rød. Men så vil jeg at annenhver skal være grå. Og da er det vi må begynne med klasser. Så det jeg vil fortelle, det er at jeg vil ha en klasse som forteller om det her er på plass nummer 2, 4, 6, 8, 7 eller videre, og så videre. Altså om det er even. Eller nei. Så da tar jeg en klasse. Og den klassen kaller jeg bare even, og den dytter jeg inn på de raden, eller listeelementene, som er partall. Så hvis jeg hadde hatt en lengre liste nå, så måtte jeg gjort det der nedover på annen vær. Og det her gjør Drupal for oss, så vi slipper å tenke på det. Men da kan jeg gå tilbake her oppe, og så kan jeg si at de L-ene, og nå kommer det som er litt vanskelig, for å angi klasse, så er det punktum. Og det er, nå snakker vi på egentlig programmering, det er bare sånn at hvis du skal velge et element av med en gitt klasse, så skriver du elementnavnet li punktum klassenavnet. Og klassenavnet var even. Og de var det grå jeg sa. Da kan du gå tilbake. Men så er det ett. Nå har det seg sånn at det siste punktet vil jeg alltid skal være svart. Av en eller annen grunn så har jeg et krav om det. Det blir litt vanskelig å få til med en klasse, for hvis jeg endrer klassen even her, så blir jo alle sammen svart. Ikke sant? Så det funker ikke. Da må vi bruke det som heter ID. Sånn. Og det kan du dytte inn hvor som helst. På alle elementer i starttaggen så kan du skrive ID er like etter annet. Men den ID-en du dytter inn må være unik for hele dokumentet. Så den ID-en der er for eksempel last item. Bare. Litt dårlig ID da, for det høres ut som noe som kan brukes overalt, men nå har jeg bare en liste, så vi godtar det. Og da går jeg opp hit. Så kommer det en, nå kommer det mest kryptiske, og det er hash-taggen, som forteller at det som kommer etterpå er en ID. Så hvis L-er som har ID last item, hvis jeg klarer å skrive det, de skal farge black. Og da er spørsmålet, funker det her? For hvis du ser på denne linjen her nede, så har jo den klasse even, som betyr at den skal bli grå. Enig? Men i tillegg så har den ID last item, som sier at den skal farge svart. Så hvis dere ikke husker da hva som skjer, så sjekker dere jo bare. Og da ser dere at det er ID-en som vant. Og det er det her som er den cascading-effekten i stilark, at du kan angi hvor spesifikt noe er. Så i det tilfellet her så er en regel, og nå er jeg hvert øyeblikk ferdig, men
Det en regel som gjelder for absolutt alle listeelementer. Alle sammen skal i utgangspunktet være røde. Derfor så har jeg at 1 og 3 er røde. Men så har jeg i tillegg sagt at hvis det noen som har en klasse even, så skal de være grå. Og da slår den inn. Og det den som gjør at punkt 2 der er grå. Og så til slutt, hvis det finns ett listelement som har den ID-en last item, så vil jeg at den skal være svart. Og bare for å poengtere det, så dytter jeg nå et punkt til her, et punkt 5. Og den blir rød, fordi at den har ikke klasse given, den har ingen ID, så den vil ha den generelle regelen. Dytter jeg en, for å være litt, hvis jeg dytter inn en sånn en class even her, punkt 6 da, så blir jo den grå igjen. Og nå ser dere litt av problemet med å bruke den ID-en som jeg brukte. På punkt 4 så sa jeg at ID-en var last item, men nå ser dere at det item er ikke sist lenger. Så ID-en bør være noe som, så det burde heller vært important eller et eller annet important list item, eller et eller annet ikke list det siste, for at plutselig så er det ikke det siste lenger. Og nå skal jeg slutte, men poenget er at det jeg gjorde nå, det må dere få til. Det er kravet for obliggen. Men vi skal ikke kunne mer, men det her skal dere få til. Lage liste, endre litt farger, klare å bruke en klasse, klare å bruke en ID, og så skal dere lage en tabell, og det klarer dere å slå opp selv hvordan man lager en tabell. Det trenger ikke jeg vise til dere. Ja. Og det å kunne HTML er nesten likedan som å kunne skrive i Word. Det er såpass mye brukt at det er greit å vite hvordan det fungerer. Men ikke mer enn det her. Dere som IT-studenter kan grave dere ned, men alle dere andre, dere trenger ikke kunne mer enn det her. Er det noe spørsmål? Nei. Så husker vi at det er OLs 10 kilometer kvinner klokka 11. Da ses vi kanskje i kantina, eller hvor det er en annen TV. Vi burde egentlig kjørt det på storskjerm her. Så hvis det er noen som har... Har vi det rommet her etterpå? Er det ledig? Jeg vet ikke. Nå må vi stoppe opptaket, for det her kan vi jo ikke...